Vi har en del situasjoner der vi har data i en matrise som ligger vannrett, og vi ønsker å gjøre dette om til en loddrett matrise der vi får data i kolonner nedover for å kunne jobbe videre med dem. Vi skal da bruke funksjonen transponer til å snu denne matrisen slik at dataene kommer loddrett nedover i kolonner. Vi ser at den matrisen vi har her har 6 kolonner og 2 rader. Vi skal nå gjøre det om til en matrise som har 2 kolonner og 6 rader. Jeg merker da et område som er 2 kolonner bredt og 6 rader djupt, og så går jeg opp her i inntastingsfeltet og skriver funksjonen transponer. Velger den. Og her må jeg da velge den matrisen som skal transponeres eller snus om. Og da merker vi oss at dette er en matriseformel. Resultatet ut av denne transponeringen er en ny matrise. Og når jeg skal ha data inn i en matrise ved hjelp av en formel, så må jeg huske på å holde skift og kontrolltasten nede mens jeg trykker enter når jeg har skrevet inn formelen her. Vi gjør det, og får da den snudde matrisen her borte. Og legg merke til at den formelen nå har sånne her krøllparenteser rundt seg. Og hvis du forsøker å gå inn her og slette en del av den matrisen, så får du ikke det til. Du må enten slette hele matrisen eller ingenting.